Toedeur vanuit het werk is Heros Valsk en de orkestleider is Sigurd Jansen. Orkestleider ook van de radio in Noorwegen. Jan Teigen en Anita Skogen. Sigurd Jansen, de dirigent, heeft al enkele malen de prijs van Radio Nordring gehaald. Zie mij, wat betekent dat je de bare trist, noe som sårer deg. Tro meg, vi kan ta adjø, ikke sånn som sist, da jeg gikk fra deg. Jeg vil alltid huske deg som en venn, om vi aldri mer ses igjen. Vi har våre minner, de vil aldri dø. Nå tiden inne til å si adjø. Si meg, hva betyr adjø? Kan det ha verdi om alt forbi? Tro meg, vi skal ta adjø, vise kjærlighet om vi skilles helt. Jeg vil alltid huske deg som en venn, om vi aldri mer ses igjen.